Torbjørn Holt henter frem messeboken foran sin vielse som katolsk prest den 19. august. Etter 27 år som prest i den lutherske kirke starter et nytt kapittel. Hva betyr denne dagen? Dette innebærer jo en ny dimensjon, og jeg håper jo at Gud vil utruste meg med det jeg trenger til den tjenesten han vil bruke meg til, forhåpentligvis, i årene som kommer. Så håper jeg også at det blir en god opplevelse for de som kommer, for kirken. Jeg har også masse venner og familie som kommer. Det er folk som kommer tilreisende fra mange steder i verden, og setter stor pris på at det er mange som har tatt bry og kommet såpass langt. Men hvorfor har han forlatt den kirken han har tilhørt så lenge? Først og fremst en historisk bevissthet, for jeg har lest veldig mye historie og har lært å tenke lange linjer. Det har vært særlig det jeg har interessert meg for innenfor teologien, kirkehistorien. Så tror jeg også det har noe med kirkens globale utbredelse. Katolske kirke finnes i alle land og er verdens største kirke. Og så har det nok veldig mye med liturgien å gjøre. Et helhetlig og komplekst og rikt rituelt system som tar inn på en måte alle årets dager og alle livets ulike situasjoner. Men han avviser at det er store forskjeller mellom den katolske og den protestantiske kirke. Og bruddet for 500 år siden vurderer han slik. Fra katolsk side er det jo en tragedie at det ble et brudd. Jeg tror jo at Luther ville jo innenfor en samlet kirke, ville han vært en av de store kirkelærere. Han var en genial på mange måter, men så var det altså på noen punkt hvor det førte til teologiske uenighet som ledet til et brudd. Og slike brudd er alltid, uansett hva skylden er for det, så er det alltid problematisk. Det Kristus bar for sin kirke, at han skulle være ett for at verden skulle tro. Ethvert nytt brudd, ethvert nytt skisma, gjør det oppdraget vanskeligere. Torbjørn Holt besøker en av sine favorittbyer, Roma. Hans internasjonale erfaring og hans kontaktnett er enestående. Hva betyr slike verdier? Det at sentrale aktører kjenner hverandre, det at prester og biskoper, sentrale lekfolk og andre på en måte opererer i det samme samfunn, det tror jeg er helt avgjørende. Og så er det jo òg i den verden vi tross alt befinner oss i, en svær jobb å gjøre i forhold til de fattige, i forhold til alle de som drives ut i migrasjon, i forhold til miljøspørsmål. Det er det ene felt etter det andre hvor vi trenger å operere sammen. Der har jo den nåværende pave gått i front i forhold til å jobbe sammen med økumeniske partnere, både patriarken av Konstantinopel og erkebiskopen av Canterbury, for å nevne et par eksempler. Så det er veldig viktig. Altså, for meg tenker jeg har hele tiden tenkt slik at det vi kan gjøre sammen, det bør vi gjøre sammen. Avkristningen i den vestlige verden er en av kirkens største utfordringer. Hvorfor føler så mange nordmenn at de ikke lenger trenger Gud? I et samfunn som er så grunnrikt som det norske samfunnet, så er det jo lett å tenke at fordi at vi kan leve ganske lange liv nå, så har vi på en måte ikke noe behov for mer. Men jeg tenker jo at hvis man fastholder at mennesket er skapt med en evighetslengsel i seg, og med dype behov som materielle ting ikke kan oppfylle. Selv om du lever 70 og 80 år, så har jo da den kristne troen visjon om evighet og uendelighet og linjer som bare fortsetter og fortsetter. Det er mye å ordne foran den store dagen den 19. august, og han er mye på farten. Har han en programerklæring før han trer inn i den katolske kirkens presteskap?
Jeg tror det veldig viktig at de sentrale trosspørsmål blir satt på dagsorden igjen, at vi ikke bare diskuterer perifere spørsmål, at vi ikke bare diskuterer hvordan vi skal organisere oss, at vi ikke bare diskuterer etiske spørsmål, men vi må også stille oss dette spørsmålet. Hva innebærer kristen tro i dag? Hva innebærer tro på Kristus i dagens moderne samfunn? På hvilken måte kan denne troen utbredes? Og på hvilken måte kan vi bygge bro til flere mennesker? Det er her i Mariakirken menighet på Stabekk Torbjørn Holt skal utføre sin prestetjeneste. Hva blir oppgavene etter prestevielsen? Nei, min jobb blir jo fremover nå å være etter ordinasjonen å være prest her i menigheten. Jobbe sammen med sogneprest og øvrige kapellaner og øvrige stab. Så det er å gå inn i det ordinære arbeidet i menigheten her, gudstjenester, kirkelige handlinger, dåp, skriftemål, gravferd, kulturarrangementer. Det store flertallet av katolikkene i Norge har en fremmedkulturell bakgrunn. Det gjør den katolske kirken særlig godt rustet til å integrere innvandrere, sier han. Altså hvis du kommer her på en helt, dette er jo den, det er vel en katolsk menighet som mange andre her på Stabekk. Hvis det kommer her en ukedag hvor det er 7 eller 8 stykker her, så kan de være fra 7 eller 8 ulike nasjoner. Og tekster og bønner blir ofte sagt på norsk fra folk som ikke har det som morsmål. Og jeg synes det er både rørende og imponerende å se hvor mye krefter mange har brukt på å lære seg norsk. Det å kunne både ha et fotfest i egen kultur og i den nye landets kultur, det kan virke integrerende. Jeg tror ikke Norge ønsker ikke en ren sånn fornorskningskultur som man i sin tid drev med samene. Men det, samtidig så er det vesentlig at skal du bo i Norge, det bør du kunne norsk. Torbjørn Holt styrer mot en ny fase i livet, og han gir oss en liten påminnelse. Vi er jo ikke bare kropper, vi er også sjeler, og som sådan så har Gud skapt oss med denne evighetsgnisten i seg. Det er det egentlig bare å oppdage, og jeg tror at den forsvinner jo ikke selv om man ikke tror den finnes. Men man trenger å bli gjort oppmerksom på hvordan vi faktisk er, og jeg tror mennesket trenger jo å bli gjort oppmerksom på sin egen storhet.